President, fellesnevneren for dette er jo folk som føler seg overkjørt. Folk som føler at de ikke blir lyttet til. Folk som ønsker seg en regjering som helt klart tydelig sier at de står ved de vedtak som er gjort. Og at de gjør noe for å realisere de vedtakene Stortinget har gjort. I stedet så har vi da en statsminister som begynner å snakke om bjørn når vi spør om ulv. Og så har vi en statsminister som snakker om genetisk viktig ulv. Men da blir jo selvsagt spørsmålet, hva gjør han da med den innavla ulven? Vil den bli tatt ut? Altså det vi spør er rett og slett, når det gjelder rovviltpolitikken, står regjeringen ved det bestandsmålet Stortinget har vedtatt på 4-6 ynglinger? Eller mener regjeringen i realiteten at Stortinget der gjorde feil vedtak, og at vi ikke kan stå ved det? Og hvis den står ved 4-6 ynglinger, hva skal den gjøre for å komme ned på det bestandsmålet? For i dag legger vi himmelhøyt over. Statsminister Solberg. President, regjeringen står ved vedtaket på 4-6 ynglinger. Regjeringen har jobbet mye for å sørge for at vi kan også gjennomføre det vedtaket på en måte som også holder kravene til lovverket og til de forpliktelser vi har internasjonalt. Det er en av grunnene til at vi, når vi så at vi hadde utfordringer med begrunnelser for uttakene, fordi de ikke var godt nok begrunnet i forhold til lovverket, så har vi også styrt mer ressurser tilbake inn til sekretariatene, til rovdyrnemndene, for å sørge for at man kartlegger, begrunner og gir det grunnlaget som gjør, at vi også gjennom domstolene kan få vist den belastningen som for eksempel er et lokalsamfunn knyttet til at det er ulv, til det konkrete ulvereviret som lovverket krever at vi skal gjøre. Det er blant de tiltakene vi har gjort for å styrke muligheten til å gjennomføre måloppnåelsen vår. Og vi er altså i en situasjon hvor vi altså nå har hatt en dom mot oss, hvor man på grunn av manglende begrunnelse i det arbeidet som er gjort stedmessig nede, har tapt en dom, og vi er altså nødt til å sørge for at vi får det på plass også.